Gjennomgang av oppgave 6 i IB 115 serverdrift. Et enkelt backup-skript. Først skal jeg bare bruke det litt. Hvis du kjører det uten argumenter, så skal ingenting skje. Hvis du kjører det med et argument, så skal ingenting skje. Hvis du kjører det med altfor mange argumenter, så skal heller ingenting skje. Det skal bare skje noe når du kjører det med akkurat de to argumentene, som er den mappa du skal ta backup av, og en fil som du skal ekskludere filer fra. Så jeg har laget meg en sånn fil, som inneholder tre linjer. Det første er at den skal ekskludere seg selv, gidder ikke ta backup av den, og så skal jeg hindre backup av mail-mappa mi og oppgave 6-mappe. Og i hjemmemappa mi, så er det det innholdet her. Så hvis jeg prøver å kjøre nå, så får vi en litt rar feilmelding. Og det den sier fra, det er at rett og slett du har ikke lov til å ta backup til den mappa hvor det skal lagres. Og det kan man tenke seg at det er fornuftig at det er bare root, for eksempel, som har lov til å lagre og ta vare på backupen. Det betyr i så fall at det er root som må kjøre backup-jobben, så det skal jeg gjøre nå. Jeg tar med den linjen der, bytter til en screen hvor jeg er root og kjører. Og vi ser når jeg kjører noen ganger at vi får de forskjellige mappene kan kjøre backupen en gang til. Dere ser at jeg har valgt å ta med litt mer struktur, ikke bare mappen 0, men også stien til hvilke mapper vi tar backup av, sånn så du kan ta backup av mange flere steder uten å få navnekonflikter. Så jeg kan ta backup av alle hjemmemappene, for eksempel, til alle brukerne. For å se at det fungerer, så kan vi se på innholdet. At her er den exclude-filen borte, og mail med liten m er borte, og oppgave 6 er borte. Hvis jeg nå endrer ekskluderingsfilen og sier at exclude og mail skal ikke ekskluderes lenger, så kjører jeg en gang til. Sånn, og så tar vi og ser på innholdet, så ser vi at exclude-filen er på plass, og mail med liten m, men oppgave 6 er fortsatt borte. Ok, så da tror vi på at skriptet fungerer. Så da skal vi se på det, og forklare litt hva det gjør, og det er stort sett enkelt, med kanskje noen få triks. Først så pleier jeg alltid å ha med noen kommentarer om når jeg har laget det her, og kanskje bitte litt rann endringslogg. Eller så bruker dere Git og har alle historikken der. Og så sier du fra hvilken lisens det er. Og så er det konfigurasjon. Og da er det hvor det skal tas backup hen, og hvor mange versjoner du skal ta. Og da er det greit å si fra at etter det så skal man ikke endre skriptet. Så bruker jeg basename til å hente ut skriptnavn, fordi jeg har lyst til å bruke i beskjedene mine. Og det som dere ikke har sett meg gjøre på forelesning før, det er å lage funksjoner. Det kan du gjøre med nøkkelordet funksjon, og så et navn på funksjonen, og så det funksjonen skal gjøre mellom de krølleparentesene. Men du kan også lage en funksjon ved å bare ta et navn og to vanlige parenteser for å markere at den tar argumenter. Og de der to er ekvivalente, de to måtene, så jeg tenkte dere skulle få se det. Så den første funksjonen her, den som heter usage, den skriver bare ut en melding om hvordan du bruker funksjonen. Den andre funksjonen, som heter error, den skriver ut en feilmelding. Og dollartegn 1 her, det er da argumentet til funksjonen, ikke argumentet til skriptet. Og så avslutter vi. Ok, nok om det. Hvis vi da går videre, så begynner vi å sjekke inputen. Og det første vi gjør, det er å sjekke antall argumenter. Og hvis det ikke er lik 2, så skriver vi ut den bruksmeldingen, og det er rett og slett å si usage, akkurat som du skulle ha sagt
Go eller noe annet, og så exit igjen. Så tar jeg vare på den mappa vi står i, og så lagrer jeg inputen. Så argument 1 er mappa du skal ta backup av, og argument 2 er den fila som skal ekskluderes filer fra. Så sjekker jeg om den inputen er riktig. Og da er det om at mappa er mappa i faktisk. Altså at den fins, og at den er en mappe. Du kunne jo for så vidt bare slått det sammen. Og så gjør jeg noe litt avansert. Jeg sjekker først at den der fins. Ekskluderingsfila fins, og at den er fil. Og så for moro skyld så har jeg tatt med en sjekk på om det faktisk er en tekstfil. Du kunne tenke deg at en eller annen lagde en Word-fil med ei fil på hver linje. Det hadde ikke fungert. Og da bruker jeg rett og slett file-funksjonen for å hente ut mime-typen. Og så bruker jeg cut for å få tak i den første biten, primær-mime-typen. Og hvis den ikke er tekst, ja, da er det en feil. Det kan vi ikke bruke. Da blir det error og den meldinga. Og den meldinga der, da blir det første argumentet til den funksjonen error som vi hadde, som dere så helt i begynnelsen. For å være fleksibel her nå, så tillater vi at det første argumentet, den mappa vi skal ta backup av, kan være enten absolutt eller relativ. Så derfor så sier vi, går vi faktisk til mappa. Vi sier bare cd-dir. Det funker om det er relativt eller absolutt sti som ble gitt av brukeren. Og så henter vi ut den mappa vi står i ved å bruke print working directory. Og så sier jeg det at istedenfor å bare ta basenavnet, navnet på mappa, så tar vi den fulle stien, sånn at vi kan ta backup av mye rart. Så da blir backup-dir. Det blir den mappa som vi skulle ha backupen i, pluss den stien til den mappa vi tar backup av. Så i dette tilfellet her så ble det var backup home hans FN. Og så skal vi lage det treet for backups. Og da tester jeg først, og det her er kanskje det mest avanserte, om det går an å lage mapper der i det hele tatt. Og det er for å unngå at folk kjører en backup-jobb, og så krasjer det etter at jobben er kommet godt i gang. Så vi først bare oppretter ei mappe som vi sier sletter igjen. Og du ser at jeg sender feilmeldinga til dev0, og så sjekker jeg exit-statusen, og hvis den ikke var null, da vet vi at det gikk gærent. Så da avslutter vi. Og hvis det ikke gikk gærent, så bare sletter vi mappa igjen, og alt er i orden. Så det vi skal gjøre, det er å flytte mappene ett hakk. Og det her gjorde vel nesten alle sammen på den måten i sine eksempler. At du får tak i den nyeste, som i dette tilfellet her blir 3. Og da kan du like gjerne slette den med en gang, før du begynner å flytte. Og du trenger ikke sjekke om den fins eller ei, det bryr ikke remove seg om hvis du har minus f der. Og så tar vi bare for-løkken som løper fra den største og nedover til 1. Og da skal du flytte, i det tilfellet her, 2 til 3 og 1 til 2 og 0 til 1. Og da ser dere at jeg regner ut den neste verdien, og da sier jeg, sjekker jeg om den fins, og hvis den fins, så flytter vi den. Og da ser dere hele veien at det her blir helt riktig. Da har vi flytta alle til si, så da er det bare å ta kopien. Og da er det nok en gang, for å ta hensyn til det med relativ sti osv., så tar vi og går tilbake til der vi starta, og så kopierer vi. Og det her da gjør at det funker både med relativ og full sti. Ja. Se på den kommentaren her. Den er viktig. Hvis du skulle lagd deg et ordentlig script, noe du egentlig ikke skal gjøre fordi at det finnes så mye der ute fra før, så skulle du brukt rsync både til å kopiere og ekskludere filene i et eksempel. Og så kommer en viktig, avansert ting. Veldig mange av dere har gjort sånn som jeg gjorde før òg, at du brukte ei for-løkke, og så katta du ut innholdet av exclude-fila. Og så brukte du
en eller annen funksjon, find, eller en eller annen form for logikk for å løpe over det her. Det der er veldig sårbart med filnavn som inneholder mellomrom og alt mulig rart. Så den konstruksjonen som anbefales hvis dere noen gang skal lage ordentlig script, er å bruke while med read, hvor du leser det inn i variabelen file, og inputen til den while-løkka er det som kommer fra den exclude-fila. Så de her fire linjene her, de er altså en while-løkke som løper over innholdet i exclude-fila, og hver gang så kjører du altså find, og du leter gjennom backup-mappa og leter etter noe som heter fil. Du skriver det ut til skjermen, holdt jeg på å si, men så videresender du til en funksjon som heter xargs, som samler alt sammen opp og sender det til remove minus rf. Og da får du sletta både filer og mapper som heter det du finnes. Og det er klart, akkurat den konstruksjonen her med find og så xargs, den er ikke kjempelett. Du kunne sett for deg at du bare hadde ei for-løkke og brukte remove, og det er mange ting du kan gjøre her. Men her er også poenget at du kan slette filer som ligger i undermapper osv., for du bruker find til å lete igjennom. I forhold til eksamen og sånne ting, så er det helt fint å bruke den litt ryddigere varianten med for og katt, men bare husk på at i gode script så skal man bruke den her konstruksjonen med while, read og inputen sendt med videresending eller redirection. Og så er vi ferdig. Og that's it. Da håper jeg dere skjønte litt av det her, og husk at så lenge dere dekte tilfellene med brukerfeil, og at dere hadde ei forløkke som flytta mappene, og at dere klarte å kopiere og så sletta litt til slutt, så har dere gjort en kjempegod jobb. Noen har lagd mer avanserte løsninger enn meg, og noen har lagd enklere løsninger. Lykke til på eksamen.